Det er samme som å markere spor i den gaten her, sånn. Ja. Det er bra, gutter. Det er bra. Nå kan du nærme deg. Se hva jeg er blått. Det er gøy! Ja, jeg er ikke seriøst. Flessgrøt. Spontankunst er fint, vet du. Spontankunst. Ja, men jeg kommer. Pappa sa at jeg kommer. Nei, det er ikke kalt. Hei. Nei da. Lagens kunst sammen, ser du det? Så tar vi den helt sånn. Sånn. Så skal vi ta den blå rundt, ser du nå? Pappa! Pappa lager! Ja? Å, det synes jeg ikke er bra. Du er med, det er bra. Kom her, slutt å løse flere som har prøve. Pappa! Så lang tid tok det. Kom helt hit, så kom det en... Men vi skal vise hva ungdom tenker på i dag. Det er viktig. Ja, det er viktig. Nå tegner du noen mottaker. Å, dere har gjort det. Ja, det er mottaker. Det er på en måte å stemme den sender og mottaker. Ok. Inspirasjon, gutter. Det er en del av en performance fra utstillingen på Sentral Hotel. Det er morsomt at du kan få noe delaktig når foreldrene går som barna som blir kjempeskjede. Du vet når du går i butikken, så barna er kjempeskjede. Her kan du gå an til alle fire, så blir det far med å vise hvordan tegner du snakker. Men dere livet her, det er et samsveis, og det er kun som du kan bringe sammen. Skriv den der, men du skriver akkurat hva du vil. Sommer, kjempebra! Det er en kunstner som har startet det, skjønner du? Der borte, og så bare går det videre. Det er mange som har lyst til å tegne på gata. Ja. Har ikke det lyst da? Har ikke du også lyst til å skrive etter den? Nei, jeg tror ikke det, altså. Du har ikke noe sånn... Jeg holder alltid disse barna skriver litt. Se, Kristina var... Det er bra, ok. Tusen takk. Har du lyst til å skrive? Ha det bra! Se! Sånn. Hva er det skriver? Hva er det skriver? Hva er det skriver? Ja, så bra! I love beer. Det skriver pappa. Det skriver pappa, men nå...